For første gang på 50 år skal Norge sende en kunstløper til de olympiske vinterleker. Og hun kommer fra Asker og bare 20 år. Dette ikke den du tror det er. Dette ikke Anneline Gjersem, Norges første OL-deltaker i kunstløp på 50 år. Dette tvillingsøsteren hennes, Camilla, som ikke kom med til OL. Anneline lærte kanskje ting raskere enn meg da, så jeg har alltid vært litt bak. I Askerhallen forbereder Camilla seg til å forsvare NM-titelen sin i starten av februar. Kontrasten stor til tvillingsøster og OL-deltaker Anneline, som blir sammenlignet med skøytedronningen Sonja Henie. Camilla unner tvillingsøsteren OL-plassen, men skulle ønske det var hun som var på vei til Sochi. Selv om søstrene bestevenninner, har de vært beinharde konkurrenter helt siden de var 9 år gamle. Hele oppveksten har vi jo trent sammen. Når vi hadde egen trening, så kunne vi finne på å løpe fra Raufoss til Gjøvik fordi vi skjedet oss. Eller skal vi ta hoppbakken på Lillehammer eller førstemann til 400 sit-ups liksom? Man kan jo falle en del på trening, spesielt hvis man øver i nye, vanskeligere ting. Når man går på skøyter ganske mye, så, eller folk litt sånn, dere gråter når det går bra, og dere gråter når det går dårlig, men vi kunstløpere har jo på en måte ganske mye følelser i oss, og spesielt fordi idretten handler om å formidle følelser. Og det ikke så rart at man blir veldig glad om det går bra, fordi det noe man jobber med hele tiden. Det noe man dedikerer livet sitt til, på en måte. Og det klart med at man ønsker å lykkes når man har jobbet så hardt. Og når det ikke går bra da, så blir man jo veldig skuffet over seg selv. Og man kan, ja, man blir veldig skuffet. Camilla har trent 5 timer hver eneste dag de siste 11 årene. Om igjen og om igjen øver hun på detaljer, helt til bevegelsene sitter perfekt. Treningshverdagen blir bare tøffere i tiden som kommer. Det nå jeg enten må bestemme om jeg skal fortsette 100%. Og det har jeg bestemt meg for å gjøre. Og veien dit blir jo hard. Den blir spennende og morsom. Men jeg må jo innrømme at jeg må jo jobbe ekstra hardt nå. For jeg har jo ikke bare lyst til å sitte hjemme og se på mesterskapene. Jeg har jo lyst til å delta, og vi har jo bare én plass. Så jeg må jo bare bli enda bedre. En ny treningsøkt venter, og Camilla har målet klart. Det selvfølgelig vinter-OL om 4 år, og tvillingsøster Anneline får en vennlig advarsel. Hvis hun klarer noe, så klarer jeg det også. Så det har på en måte vært motivasjon for meg, selv om man kanskje var sånn, åh, hun må alltid klare det først på en måte. Men det sånn, jeg vil også klare det, og da vet jeg på en måte at det mulig.